Hallo, velkommen til Nye til film. Yes, Norges sterkste mann og kvinne skal kåres. Helvete. Fan bare se, nu. Good night, Pep. Brak slutt! Spring! Bra! Kontroller! Helvete, fett oss! Ja, den begynner å bli bra. Altså, jeg føler han begynner å bli oppimot Apollonsen min bra, sant? Ja. Og det, Apollonsen min er jo bra. Mm. Men å få stokken til å treffe på det splittpunktet har vært... Og nå er det kadunk-kadunk. Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Kjør på! Kjør på! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Helt opp! Helt opp! Kom igjen nå! Siste! Ja! Takk! Kom igjen! Ja! Bra! Veldig bra! Kom igjen! Nydelig! Kom igjen! Kom igjen! Det er bra! Good! Fortsett! Ja! Oi, oi, oi! Kom igjen, Emil! Kom igjen! Nå kjører vi! Good! Big pull! Kom igjen! Kom igjen! Beina, beina, beina! Bruk beina dine! Beina, beina! Beina, beina! Yep, just like that! Keep going! Kom igjen, Emil! Almost there! Come on! Come on, man. Good. Come on. Come on. Strong legs. Strong legs. Good. Big legs. Leg press it away. Come on. Come on. Good. Good. Come on. Come on. Use your legs. Come on. Come on. Big legs. Big reach. Come on. Head up. Come on. One more. Yeah. Got it. Good. Good. Kom igjen! Kjør! Stå i ro! Hold i ro! Kom igjen, Jørgen! Bruk beina! Kom igjen, Jørgen! Kom igjen! Helt opp! Helt opp! Kom igjen! Bra! Ja da! Kom igjen, Kasper! Kom igjen! Use your legs! Let's go! Kom igjen! Kom igjen, Kasper! Kom igjen! Jobbe på! Bruke beina! Kom igjen, Kasper! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Yeah.
160 kilo. Oi! Bra! Strammeknærne dine vel? Ja! Ned! Inn til! Kom an! To reps. Alle var størst under noen! Kom an! Det går bra! 90 sekunder og godt! God tid! Kom gass om hvis du går ned nå! 30 sekunder og godt! Kom an! Kom an! Fokus! Kom an! Nå lever opp til navnet! Fulken! Yes! Nå er du klar! Kom igjen nå! Nei. Da blir det to reps, det er bra jobba. Du er klar. Ja. Kom igjen da. Ja. Ned. Kom igjen da. Bra. Kom igjen da. Kom igjen. Ned. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Ned! Ja da! Kom igjen nå! Veldig fint jobba. 25 sekunder er godt. Jeg sier imponert. Nei, jeg er så fint. Stå der. Nå er det ingen feil igjen. Ja! Du er klar! Kom igjen, Emil! Kom igjen, Emil! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Ned! Kom igjen nå! Kom igjen! Hold det fint! Kom igjen, Emil! Kom igjen! Kom igjen! Ready! Down! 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 Two! Down! Three! Tie for the lead! Down! Four! In the lead! Down! Five! Down! 6 30 seconds! Come on! Come here, come here! Oh. 40 seconds! 6 seconds! Yeah, one more! 45 seconds is passed! 50 seconds! Come on! You got this, come on! Come on, Davidas! One more! Come on! Time. Six seconds. Come on. What's that? Again. Shit. Perfect. Stop. You get lit. Again. Ah. Yeah. Two. Come on. Come on. Ali. Muscle up. Yeah. Three. Ah. What's it? Ali. Ah. Muscle up. Yeah. Four. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Du klarer ikke! Kom igjen! Pass løp! 3 til! Kom igjen! Kjør! Kjør! Kom igjen! Kom igjen! Nei, tyder! 30 sekunder har gått. 5 løp, sier. Igjen, Jørgen! Kanskje du skal vente nå, da, før du går ut der. 40 sekunder har gått. Kom igjen! 2 til, Jørgen! Kom igjen nå! Og så jobber du. Setter du en skikkelig brukerdrakta. Kom igjen! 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 Det blir bra! Ja! 6, 9, 11, 12, 13. Kom igjen! Da er det 1, 9, 11, 12, 13. Det er masse rettet. Kom igjen nå, Kasper! Kom igjen! Kom igjen, Kasper! Kom igjen, Kasper! Bra! Ja! Yes! Kjøtt på! Good, yeah. Easy! Ned! 3, 4 power! Kom igjen! Kom igjen! Ned! 4! Kom igjen, Kasper! 3 til! Kjør på nå! Kom igjen nå! Låsen ut! Kom igjen! Ned! 5! Kom igjen! 30 sekunder gått! Kom igjen, da har du! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ned! 6! Kom igjen, Kasper! Du har brukt litt tid, og så får du en til! Du har en til! 45 sekunder gått! You've got more! Kom igjen, Kasper! Kom igjen, Kasper! Kom igjen, Kasper!
Du er klar! Ta grep! Kom an, Emil! Kom an, Emil! Yes, kom an, Emil! Easy! Ah. Bra! Yeah. Good! Just like that, do it again! Kom an, Emil! Kom an, Emil! Dette kan du, Emil! Kom an! Kom an! Good! Hard! Kom an, Emil! Yes! Nice. 29, 30 sekunder gått. Klar den nå, Emil. Kom igjen. Kom igjen, Emil. Vi kommer til å trenge litt mer tid mellom denne utdøren, og Rikard, for å sikre. Ja. 43 sekunder gått nå. Kom igjen. Kom igjen nå. Kom igjen. Ordentlig nå. 50 sekunder. Kom igjen nå. Kom igjen, Emil. Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Yes! Sorry. Sorry, that's not me. If you're not going again, don't come. Yep. Ta grep! Ja da, kom ut! Kom igjen! Ja. Ta grep! Akkurat sånn på trening. Kom igjen! Yes, halv. Lett! Nydelig! Kontrollert! Ha godt, Anne! Det er lett, kom her! Lenn i bak! Kom her! Ha! Ja! Ja! Kom igjen! Kom igjen nå! Kontrollert! Kontrollert! Må du skru på! Men! Se på! Kom her! Kom her! Gi gass! Kom igjen! Ja, ja! Bruk tid, litt til. Bruk tid, ja. Kom igjen nå. 40 sekunder. Du har den siste her nå. Ja. Må du skru på. Kom igjen nå. Fyr deg opp. Kom an. Kom igjen. Kom igjen. Kom an. Kom an. Kom igjen. Rett på ham opp. Len i bak. Bak. Skyv her. Kom igjen. Ta grep! Hva har gjort det heller? Ja, men jeg kan ikke skjønne på noen andre skal klare det nå. Kom igjen! Lett! Det er for å bli den viser. Ned! Helt sykt, altså. Kom da! Trykk! Len i bak! Len i bak! Bra! Bra! Ned! Kontrollert! Bruk tida nå! 30 sekunder gått! Jeg slo deg som en... Hva skal jeg si? Kom igjen! Kom igjen! 40 sekunder. Kom igjen! Kom igjen! Hva? Risk er du god for! Kom igjen! Helt opp! Oi, ja vel! Jeg burde stoppe det. Nei, man. Jeg blir imponert hvis jeg presser opp noe. Down! Er det Larry Wills, eller? Kom igjen, du har ikke vært. Ja, det er Vidas. Kom igjen. Oi. Down! One more! Det var ikke sant? Det var jævlig til å ta grep. Jeg vil jo ikke stå nede. Ta grep! Nei, det gikk jeg best. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen, du har det. Kom igjen! Hardt opp! Ned! Hvorfor sammen? Kom igjen! Kom igjen, Kasper! God vending, kom igjen, det har du!
Just det. Kom igjen, bruk beina. Oi, puste kassa, vent, vent, vent. Puste kassa. Ikke gi deg, ikke gi deg. Gjerne, Sam. Ikke gi deg. Sett deg på huk. Slapp av. Du er veldig sterk, du må bruke det. Kom igjen. Kom an, du vil ha den her. Kjør, rett bort. Bra forsøk. Er ute, er dere klar? Ta grep! Ah, kjapt! Rett på neste, rett på! På en glass! Kjør! Der ja! Ned! Perfekt! Bruk tida, ja. Bruk tida! Ja. Puste! 20 sekunder når du kjører på den her nå, da er det avgrøsning. Du har den! Kom igjen nå! Kom an! Jørgen, du har denne nå. Får du til å splitte til og med. Fortell meg nå å splitte. Jørgen, fokus. Du har han. Kom an nå. Så kjører vi. Kom igjen nå. Kom an, skru på. Rett opp. Du har han nå. Der er det. Ja, ja. Kjør, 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 kjør. Det er for mye vekt. Ja. 55 sekunder gått. Nå er det Husafell. Ja. Nå må du bare gå! Kom igjen! Nå må du lene deg bakom, så må du gå! Yep. Kom igjen, Katti! Hver meter teller, kom igjen! Small breaths. Good. Keep your feet moving. Keep them going, keep them going. Don't stop! You've got more, come on! Turn! You've got more. Let's go. Bra, Kasper! Kom igjen, Kasper! Kom igjen! Keep going! Fuck! Oh, come on! Come on! Good. Small breaths. Small steps. Keep your feet moving. Just go, man. Keep going. Don't stop. You got this. All day. Don't stop. Good. Keep moving. Keep moving. I'll tell you when to turn. Yep. Keep your feet going. Almost at the line. A few more steps. Turn. Come on. Good. Good job. Come on. Keep going, come on. This is what you fucking came for. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on, Emil. Turn. Ja, bra! Lene deg bakom og puste ut, Emil! Kom igjen, Emil! Kom igjen, Emil! Kom igjen! Puste! Kom igjen! Keep moving! Kom igjen! Don't fucking stop! You're not fucking done! Kom igjen, Emil! Kom igjen! Turn! Ja! Keep going! You've got more! Let's fucking go! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Emil! Ja da! Ja da! Kom igjen! Ja! Det var jævlig bra jobba. Fy faen, det var bra. Maskin! That's what I'm talking about. Thank you. Good job. So proud of you. Kom igjen nå! For godt oppløft, og aldri stopp. Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen, Dag! Bra, Dag! Kom igjen, nå gjenger du! Good. Just like that. Keep moving. Keep your feet moving. Small breaths. Small breaths. Good. Good. I'll let you know when you're at the line. Just keep your feet moving. Oh, satan. Det var jævlig bra, men det så jævlig lett ut. Helt til du snublet, så gikk det fort. Ja. Men det er lett å bli sortet ut der. Det er det. Jeg får meg rett før jeg dreier.
Du har gjort det riktig. Ja. Det er ikke strongman før du er dreid på deg. Ja, men det var liksom... Faen altså, jeg kunne klart å snu mot helvete. Du kunne det. Ja, hadde du... Det gikk så forbannet lett, helt til... Det ikke gikk. Neida, men det får bare være. Gode ord for Atle. Hæ? Gode ord for deg, Atle. Ja. Nei, men så henter jeg poeng på de to neste, så. Du! Neste! Løfter, så løfter du. Få hofto inn. Der, ja. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja, du. Og så er du i gang. Nå, nå må du gå! Kom igjen! Du skal i hvert fall ha 20! Husk å pøs! 20 hull! Just keep your feet moving. Husk å pøs! Fortsett! Keep going! Keep going! Kom igjen! Du skal ha 20! Ikke gi deg! Ikke stå for lenge! Kom igjen! Helt inn! Alt hjelper! Okay. Hamstringsen, altså. Jeg vet ikke hvordan jeg plasserte meg her. Sist igjen. Åh, hamstringsene. Med pikken på. Det var de som tok høy. Åh, helvete. Men jeg har ikke varmet opp, sant? Det er jævlig vondt. Ja. Hvordan var pikken på nå? Følte jeg greit? Ja, jeg vet ikke. Jeg ble litt svimmel også. Ja. Men hvorfor har du beltet sånn? Det føler han jo langt ifra kroppen. Bare litt friksjon det går inn til det. Jeg tror det går fint. Føltes greit der, altså. Det er bare lårene mine som er toast. Ja. Og en lang dag. Godt oppløp nå. Yes! Yes! Keep your feet moving. Keep breathing. Small breaths. Nice. Just like that. Raskes sterke føtter. You got this. You're almost to the line. A few more steps. Two more. Turn. Good. Ja, gjør igjen! Kom igjen nå! Du har lidd så mange treninger, det er toppgrøver. Kom igjen! Kjør på! Kom igjen nå! Kom igjen nå! Halve treningene ut nå! Kom igjen! Herlig! Herlig! Perfekt! Kom igjen! Kom igjen, Jørgen! Kom igjen nå! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! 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 Bra! Yes! Jeg snakker det. Jævla bra. Good run. Thank you. Jeg synes det var helt ok. Ja, jeg synes det. Rask mellom, rask mellom! Kom igjen! Kjapp, kjapp, kjapp! Kom igjen! Kjapp mellom! Spring! Kom igjen! Kom igjen! Hold tempo! Kjempe! Nå må du jobbe! Full fart, kom igjen! Bra! Høkk, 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 høkk! Kom igjen nå! Siste nå, kom an! Rett opp! Rett opp! Riv han opp! Kom igjen! Bruk hofta, kom igjen! 5, 4, 3, bra! Da har du rykket! 5, 3, 7, 0! Ja! Kom igjen! Bra, kom igjen! Fortsett! Gi på! Bra! Det er bra! Bra! Rask, rask! Kom igjen! Rett opp, men fort! Løp! Bra! Kom igjen, Dag! Yes! 36, 32. Let's go! Ha god tid. Jeg håper det. Kom igjen nå! Dabai, dabai, dabai! Come on! Ja. Nice! Ja. Ja! Nice!
Good, come on! Good. Ut, er vi klar? Ja. Kom igjen nå, effektivt og forsiktig. Bra! Ja. Kom igjen nå, kom igjen! Få den høyt! Come on! Bra! Nice! Kom igjen nå! Kom igjen nå! Bra! Kom igjen! Kom igjen, Gassvin! Effektivt nå, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Du har seks, du har fire sekunder. Det går bra. Kom igjen! Tempo, tempo! Kom igjen! Hender da! Ut, er dere klar? Ja. Gjennom, Jørgen! Se på! Kom igjen, Jørgen! Kom igjen! Jep. Skikkelig med den der, da. Bra! Rett på, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen nå, skikkelig nå! Kom igjen! Bra! Kom igjen! Kjør det nå! Hallo! Bra! Er ute, er klar! Kom igjen, Emil! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Bra! Good! Okay. Good! Kom igjen! Kom igjen! Du har det, du har det! Kom igjen, kom igjen! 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 Kom Kom igjen nå! Kom igjen! Så går det! Kom igjen! Kom igjen nå! Ja, ja! Kom igjen! Hør da, Reina! Kom igjen! Kom igjen! Det går! Det er fin rett med! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Helt inn! Helt inn! Begynn på igjen! Rett på! Rett på! Rett på! 30 sekunder! Kom igjen! Kom igjen nå! For nytt det øyeblikket dette er det eneste minuttet Alexander Ludvigsen holdt kjeft i løpet hele helga. Kom igjen nå! Kom igjen nå! Kom igjen nå! Vis hvem du er! Veldig bra, Alexander! Vis hvem du er! Bra! Kom igjen! Du må på! Det er det siste du gjør i helga. Løft den opp og gå. Kom igjen, hver centimeter teller. Kom igjen. Det er bra. En god flytt. Pick your grip! Slow and steady, David. Good. Breathe. Come on. Slow and steady. Good. Slow and steady. Good. Come on. Very good. Good. Come on. Little more. Come on!
Det er lov til å heie på. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Let's go! Kom igjen! Good job. Kom igjen, Kasper! Kom igjen! Siste du gjør i dag! Der har du! Kom igjen, Kasper! Kom igjen! Kom igjen, Kasper! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen nå! Hopp på fram, ikke gi deg! Kom igjen! Kom igjen, Kasper! Dette passer på. Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Hele veien! Bra! Kom igjen! Igjen nå! Det er cirka 40 sekunder. Kom igjen! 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 Strongman pro-tip. Beina på siden av hverandre. Beina samlet, altså ved siden av hverandre. Yes. Du skal gå uten å knytte skoene. Ja. Utover, klar! Ta grep! Ja. Kom igjen, Dag Halvor! Kom igjen nå! Ta på fjellet, folkens! Kom igjen, Dag! Ja! Kom igjen! Må du gå, kom igjen! Det er bra! Bare ta det rolig! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Hvor mye vil du det her er spørsmålet? Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Det er et viktig poeng. Kom hele veien over. Prøv å holde kasten bak seg. Kom igjen nå! Rett på! Kontrollert! Veldig, veldig bra. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ta det rolig! Alle til! Kom igjen! Hver centimeter teller! Utover, klar! Ta grep! Nå, don't fuck up for 60 seconds, please! Kom på fram, baby! Der, ja, baby! Kom igjen, baby! Det er bra, baby! Og det du føler er enda noe, det er utsiktet for å være annerledes. Kom igjen, baby! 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 Kom igjen! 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 4,7 meter siden du løpt og skjøpt! Kom igjen, Jørgen! Kom igjen! Hele veien, kom igjen! Du også, ikke gi deg! Kom igjen, Jørgen! Det er veldig bra. Rett inn på toppgangslaget til Norge, det der. Bra! Det er veldig fint, Jørgen! Kom igjen!
var nesten å smile. Jeg tror det er grunninnstillingen her. Kom, ja, kom igjen! Fantastisk, Jørgen. Kom igjen nå! Kom igjen, Jørgen! Skal vi vinne den da? Kom igjen! Kom igjen, helt inn! Rett opp! Gå stabilt. Rolig og stabilt. Maskin, Jørgen. Kom igjen! Finn balansen, finn balansen. Ja, ja. Nå har den. Helt inn. Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Ikke gi deg! Det er kult. Det er veldig bra. Stengt. Norges sterkeste mann? Ja. To ganger? Det er veldig bra, det er veldig bra. Nå er det... Hvor skal jeg next? Vi får se. Ja. Det er så sinnssyke vekter det. 480 jok og 150 stokk. Ja. Men det er jo moro lel, sikkert. Det er det. Så. Det er det. Jeg tenker litt på det. Gjør det. Da får du hvile litt. Ja. Da kan snart dere også hvile. Snart. Og fjerde plass, og første trinne på trappa, det er 20 poeng, Dag Halvor Solheim Larsen. Er det noe av lomma da? This is their story. Nå på neste plassering, men den mann som kommer neste plassering har en ren seier. Nå tredje plass med 20 poeng, Kasper Becker. Og andre plass, mann som feiler innregninga i 90-kilosklassen, det kommer til å høre resten av året, med 23 poeng, Emil Evensen. Han feiler også bevegningen inn mot gutter og avholdere på plattingen, så han har litt sånn ekstra mye verifikasjon. Norges sterkeste mann, inntil 105 kilo, Jørgen Aue. 34 poeng! Strongest are the strong, the champion of the strong man.